Programmet i samarbeid med Grong Sparebank. Banken med det store hjertet og de fornøyde kundene. Ok, kanskje lagt merke til at den Arne Egil, han springer så fort han gir sjans, for han skal bla mer til den røde mappa. Hva har du snart kommet gjennom hele, eller? Hele? Ja. Det er jo tullet, det er jo kjempemyttig. Men det er veldig spennende. Ja, vi har sett litt i gang. Ja, altså, det er en del ting. Mm. Mestparten skjønner jeg, men det er en del ting jeg ikke... Jeg tror jeg må lese meg opp på litt musikkhistorie, for det er en del ting jeg ikke skjønner. Du må bare spørre hvis det er noe du lurer på. For du er jo litt gamlere med, du. Jeg er jo det. Ja, da kan jeg spørre om følgende, for det står nemlig om en sånn konspirasjonsteori som ble lansert på 60-tallet. Ja, og den da gikk ut på det at en Paul McCartney i The Beatles. Han skulle ha vært drept i en bilulykke i 1966. Mm. Det minns jeg godt, ja, for det var det året jeg begynte på skolen, ja. I 66, og det var mye prat om det på første skoledag, minns jeg. Var det? Nei, det var ikke det. Men du husker det? Jeg husker det. Ja, ja, ja. Og det de... prate om da, det var at da hadde han fått tak til en som så ut og hørtes ut akkurat som en Paul McCartney, og så bare begynte han i Beatles, og så fortsatte han som ingenting har skjedd, ja. Og holdt hele verden for narr da. Og da fant jo fansen en masse spor som da understøttet den der konspirasjonsteorien. Blant annet i platecover, da fant de tegn på at det skulle ha skjedd, og til og med i melodiene til Beatles spilte de baklengs. Mm. For da fant jeg også tegn på at den Paul McCartney har skort i drept. Det her med platecoveret var artig, for at brøren min var jo litt større enn meg, og de kjøpte blant annet her Abbey Road-plata. Ja, ja. Og der sa de, der var beviset. For det var jo begravelsesfølge. Altså, den kvitkledde presten gikk først, så gikk presten, klokkeren i svartdressen, så avdøde bærfot, som også skjer, og bakerst gikk da graveren i dongerikledene, og veien den gikk rett til himmels. Og ikke nok med det, Sigmund, som skjer bak her. På den folkevogna bak en George Harrison der, så står det på registreringsnummeret 28 IF, altså 28 år if han har levd på en måte. Så var jo det Sgt. Pepper-albumet, der var jo haugvis med tegn som de fann i alle kroka. Her er jo tydeligvis en begravelse, for det skjer jo all blomsteren fremst der. Blant annet er gule blomsteren nederst der, der er jo formet som en bassgitar med halsen til venstre. Ja. Og Paul McCartney spilte jo bassgitar. Og hvis dere ser ovom hugget på en Paul her, så svever jeg åpen hånd. Og det var da hinduismens tegn for død. Så, men drev de å prøve... Sa de noen, hadde de noen navn på han som skulle ha overtigget i Beatles? Ja, de påstod at det var en som het for Billy Shears som overtok etter Paul McCartney i Beatles. Billy Shears? Den navnet har jeg sett inn i mappa der. Har du det? Jeg vet ikke, den het han som en Leif Ove delt leilighet med i London før han for hjem og startet der. Det kan stemme. Du, skulle jeg ha tatt en prat med foreldrene til Leif Ove og Marion Hermod Brein, ja. For å høre om dem husker noe fra den tiden. Så spør du om en Billy Shears, for han tror jeg er litt sentral her. Jeg gjør det. Ja. Da, du kan passe på litt, men så skjører jeg foretak her med. Ja. For det som jeg har tenkt på videre, det var jo et... Sigmund, ja. Da, nå er jeg så rar i magen, da. Rar i magen? Ja, da, og låpning på Royal Hermod Hall i morgen, da er jeg så spent til det. De sier at jeg har sommerfugler i magen. Ja, jeg er veldig på do, da. Ja. Ja. Var ikke sommerfugler. Men hvorfor er du så nervøs, da? Jo, for det er åpningen, da, vet du. Så kommer det så mange artister som snakker engelsk, og jeg kan ikke snakke engelsk rent. Rent? Nei. Kan du prate engelsk i det hele tatt, egentlig? Mhm. Kan du prate engelsk? Nei. Nei. Men hva er det for den engelske artisten som skal komme? Ja, det kommer mange seg som jeg har fått i. Den første som sa ja, det var en Elvis Presley. Han kommer. Og så kommer en Freddie Mercury. Og så kommer en Michael Jackson. Og så kommer Beatles. Og så kommer han David Bowie kommer etter han, vet du. Han har sagt ja, Arne.
Altså Beatles. Ja. Ja, de ble oppløst i 1970 da. Ja. Ja, det i hvert fall to av dem som døde, og kanskje tre. Og det i grunn fellesnevneren for alle de navnene du nevner der. Mm. De døde. Han rykker med alle sammen. Allihop. Så når du sier det at du har ordnet, har du fått hjelp til noen? Ja, den Robin han sa det. Hallo, Robin. Han Robin Lørvik. Han sa det at han har sagt ja alle sammen. Og så har han forskuddsbetalt dem, for da slipper jeg tenk som er på det veldig godt å slippe å tenke på sånne ting. Ja. Så han fikk kontonummeret og 1975 andre. Alle sammen er betalt og gjort opp. Stein, beklager om å si, men nå har du vært skikkelig lura. Robin Lørvik. Ja. Du hører vel at det et Donald Duck-navn? Donald Duck-navn. Ja, men han... Han sa at han bodde ikke så langt unna seg. Ikke så langt unna. Nei, han var nemme der. Nemme? Andeby. Nei. Det er ikke flir. Det er støtt og flir. Det er støtt og flir. Hei, jeg heter Robin, jeg bedriftsøkonom. Jeg regner alltid på hva som lønner seg til slutt. Jeg beregnende og har kanøkondiplom fra Frelsert bedriftsøkonomisk institutt. Ikke med spillisme. Det lønner seg heller ikke med sosialisme. Nei, det lønner seg alltid å valge først. Og det lønner seg som regel å være størst. Folk maser om støtte til kulturinstitusjoner som de sier er rammet av budsjett. De ber meg finansiere handicap i trett. Da må jeg vekke dem rett og slett. For det lønner seg ikke med filharmoni. Det lønner seg ikke med kunstgalleri. Det lønner seg dårlig å være invalid. Hvorfor kan den seg i real? Jeg takker kun ja til rentable prospekt. Jeg lever etter fatterns forretningsskikk og blander aldri business med etikk. For det lønner seg ikke med sympati. Det lønner seg aldri med nostalgi. Det lønner seg å mele sitt eget brød. Det lønner seg å leve og la andre dø. Vi skulle treffe den, sa du. Ja, vi skulle bare gå inn hit, og så skulle vi vente her, og så skulle hun komme og ta imot oss da. Ja, vet du, ja. Hva var det vi skulle hende da? Nei, han ville høre alt som vi minns om en Leif Ove. Ja, så litt, vet du. Ja, og så skulle vi få se noen bilder og noen brev og noe sånt også. Ja, det vet du, ja. Han sa at han kan ikke bare lette våre, sa jeg. Ja, det vet du, ja. Sånn er det, vet du. Alt vi minnes, ja. Ja, alt ihop. Ja, det er ikke mye. Hvor du kalt gutten, sa du. Du minns vel at du har en sønn? Ja, således var det, vet du. Ja, som heter Leif Ove. Ja, det vet du. Ja, som flyttet til England. Ja, det vet du. Ja,
Du minns väl att med mamma i Tore på sporet. Mm. Ja, med mamma i Tore på sporet. Ja, så det ser det ut. Ja, vi sa det och jag kan inte bara lätta vare jag säger. Ja, så det. Så jag har en son. Ja, det är en son, Leif Ove. Vet du vem som var far hans? Men jag kan prata om det senare. Ja, så det ser det ut. Det går an. Det kommer en råd. Så det dere, ja. Så bra at du kunne komme på så kort varsel. God dag og takk for sist, herregud. God dag, du. Takk for sist. Kjempebra at du kunne komme. God dag, Mari. Takk for sist. Kjempebra at du kunne komme på så kort varsel. Det var helt supert. Nei, god dag, du. Takk for sist. Takk for sist, herregud. Det var på Tore på sporet. Ja, så det, vet du. Det var så det, vet du. Ja, kjempebra for det. Nei, god dag, du. Takk for sist. Ja, vi gift. Mm. Det Mari. Så det ser det ut. Ja. Hermod, det var kjempebra at du kunne komme på så kort varsel. Du skjønner det, Hermod, inni mappa, vet du, som vi fikk den Tore Strømme. Det Mari, det kjæringa di. Ja, så det ser jeg, vet du. Nei, du, jeg har lyst til å stille opp noen spørsmål. Ja. Men jeg har gjort det sånn at jeg har rigget til et lydstudio. Men skal jeg i studio? Mm. I studio? Så det ser jeg, vet du. Jeg har laget et lydstudio bak her, for da får jeg tatt opp det som dere sier, ikke sant? Ja. Er det greit? Det ikke langt å gå her. Nei, god dag, du. Takk for sist. God dag, Hermod. Takk for sist. Det ikke langt å gå, bare rett bak her. Jeg skal gå den veien. Mm. Og så rett bort i gangen. Når dere kommer bak her, så rett bak i gangen. Og så går en her blå døra. Mari, dere skal gå forbi den blå døra. Forbi blå døra. Hvilken større er det, da? Nei, når du kommer forbi den blå døra, så det brun dør til venstre. Ja, mer beige, vil jeg si. Ja, beige, kanskje, da. Det er to dører der. Åpne begge, og så husk på å ha på headsetene når du kommer inn. Ja, skal vi ikke høre noen ting? Jo. Ja, der ja. Kjem nok, vet du. Så bra. Hermod, det litt spent på å huske nå, altså. Det må jeg virkelig se. Han skal være glad han har Mari til å passe på seg, tror jeg. Skal vi se sånn. Nei. Hallo. Ser du meg, Mari? Hermod, ser du meg? Veldig, veldig bra. Ha på headsetene, ja. Ja, og så kan dere snakke i mikrofonen, ja. Du skal prate med deg. Ja. Ok, klart å begynne? Ja. Ok, vet dere hva som skjedde med en Leif Ove borte i London i 1975? Hva var det du kalt, gutten, sa du? Jo, da, jeg vet mye, men kan ikke bare lette våre. Jeg lover at jeg skal ikke si noen ting så lenge jeg lever. Og ja, jeg lever noe andre, da. Ja, og så greia at i denne mappa som vi fikk den Tore Strømme, her det mye forskjellig, og blant annet det tekster og noter på en del melodier som, ja, det mye som tyder på at Leif Ove har vært med og laget dem. Og nå skal jeg gjøre det sånn, jeg skal spille noen sanger, men jeg har satt sammen et band for anledningen jeg skal få med en Sigmund Kveli på tromma, og så har jeg overraskelse til dere, jeg har en Stein, barnebarnet dere, skal bli med på bassgitar. Stein, har du øvet? Ja, nå har jeg øvet mye, jeg har øvet så mye. Ja, det bra. Vi starter med sangene som jeg nevnte her, vet du. Ja. Og så begynner vi med den som går i... Jeg tror vi starter med den som går i G-dur, vet jeg, gutta? G-dur. G-dur. Nei, men... Au! Nei, Stein, nå... Nå har du... Du har bassen fel vei. Kan jeg ta den, venn, da? Nei. Det er din venn som jeg har, vet du. Skjønner ikke hva jeg har. Sånn? Ja. Nei, den veien får litt etter spennende. Det var akkurat, ja. Nei, jeg vann i den veien, da. Går det an, da? Ja, det gjør noe, det, da. Ok. Ja, men vi prøver lel, altså, for når du får til det. Nå slå på den. Ja. Ok, da prøver vi, og så teller jeg opp... Ja. Er du klar, da, Sten? Jeg er klar som et egg. Ok. To, tre, fire. It's been a hard day's night. And
Hva sa du, Mari? Lette våre, Jesus. Lette våre, sier du Mother Mary. Mother Mary? Men, ja, men du, de stemmer vel ikke årstallet der, gjør de det? Nei, de stemmer ikke årstallet der. De stemmer vel dem, hvis du vet hva som henger ihop. Ja, var det sånn at en Paul McCartney omkom I en bilelykke I 1960? Han gjorde det. Gjorde det? Det var sørgelige saker. I min side begravelse hans. I begravelse. Var du I begravelse at Paul McCartney I 1966? Ja, var det noen grunn til det da? Ja, det var vel naturlig det. Naturlig? Han var jo sønnen min.
At Paul McCartney var sønnen din? Shhh! Jeg kan fortelle deg alt ihop, men da skal ikke være noen sånn mikrofon her og ikke noen sånn gubbe i halten. Men da, Marie, må du komme i garderoben min, så må jeg og du ta oss en prat om dette. Eller må jeg få høre mer om? Da skal jeg ut. Jo, det er begynner å rote litt for Marie, ass. Det er ikke rart når det går med Hermod hele tiden at det begynner å rotes litt, for det kan jo ikke stemme. Først så ser jeg at Paul McCartney var sønnen hennes, og så ser jeg at han ble drept i 66. Men han Leif Ove kom jo bort i 1975. Ja, ja, det er jo lenge siden jeg går an og rot litt med. Jeg tror jeg går og sjekker dere, så kommer jeg tilbake. Så jeg kommer straks tilbake. Hallo. Hei. Hva skal jeg finne? Hva for et herlig hus. Et øyeblikk. Ok. Hei. Navnet mitt er da Geir Brein, og jeg er da nyansatt kulturhussjef her i Royal Hermod Hall. Navnet mitt er staves da altså G-A-Y-R Brein, og jeg skal da visstnok være sønn til Arnstein Brein. At det er halvatt, men... Men han Arnstein, han har never accepted me. Så jeg flyttet og movet early da, til LA, eller Los Angeles. Hvor jeg find myself in times of trouble. Og lost meg ut av alle det skapet. Jeg følte meg innestengt og innelåst i. Hæ? Den så du ikke kom, hæ? Så nå har jeg kommet til hjemplassen. Jeg skal prøve å sette mitt preg på kulturen her i Redneckland. Altså, jeg tenker, oh my god. Altså, Royal Hermod Hall har jo blitt det smellekre kulturhuset da, med fart og spennende tanker. Og som jeg har skrevet på denne innkallelsen her, at vi må ha ansatte med drive og spennende tanker. Så how to make a dream come true. Juhu. Og så vi skal på en måte ha medarbeidere som klarer å tenke outside the box. Jeg tenker, herregud, think about it. Her kommer da Boy Game and the Culture Club, liksom. Think, han bare sug på den, tenker jeg. Og så her er han nede medarbeider som venter litt her på han. Altså, vi skal prøve å få the high limit her, og så... det er en hytte. Elling Meldingsmo. Elling. Ja, den. Ja, her. Det var Meldingsmo, ja, god dag. Vent. Meldingsmo, ja. Å, herre min jøledag. Det første som slår meg, hvordan står det til meg av Dagros? Jeg er sikker på at du har førstehåndsinformasjon der. Det er jammen ikke lenge siden du har snakket med henne. Å, herre min het. Altså, nå tror jeg faktisk du har gått feil her, unge mann. Neida, jeg har vel gått rett igjen. Tenkte det kunne være greit at det var en kar her i huset som har lussene som noenlunde i nærheten med bakken. Ja. Når skal jeg begynne, sa du, som driftsleder? Altså, jeg har ikke bestemt meg. Not yet. Not yet. Ikke noe yet inn i huset. Nei, den er grei. Hva er noe mer jeg skulle passe på? Ja, altså, du må ikke være så kjapp. Kjapp! Det går så fort. Der har du meg i et appelsinskall. Jeg er den kjappeste vaktmesteren som har vært innom et forsamlingshus. De har arrangert jultrefest på Folkets Hus oppe i Meldingsmoa. Da har jeg kastet ut julpynten og jultreet før ungene har pakket opp bakken. Kjapt, kan man si. Ja, men så nå er vi ute etter å få tak i noen som kan combine det kunstneriske med det tekniske. Ja. Det er at denne teknikken er. Det er jo meg. Ja, det er du det. Ja, bare å få opp ytterdøra på Folkets Hus, det er en kunst. Ja. For ikke å prate om å lyse. Lyse.
lyset. Å, ja, når du snakker om lys, ja, du light up my life, ja. Hva er dine qualifications når det gjelder lys da? Qualifications når det gjelder lys? Jo, nå skal du høre, kan for eksempel slå topp. Oi! Så kan du slå topp. Nei, jessa. Og så kan du skru ut og inn lyspære og sikringer. Okay. Og sånn skjøtledning er heller ikke noe problem, bare om ikke for lang. Ha! Meldingsmå. Du skal ikke banke på døra hvis du ikke har tenkt deg inn. Altså, Roy, altså, Roy, hva heter man? Hermod. Bingo. Bingo skal jeg bli, ja. Nei. Den er grei med å kjøre bingo mandag og tirsdag, onsdag og torsdag. Nei. Når skal jeg begynne, sa du? Nei, men altså, du, jeg stusser litt, altså. Jeg stusser litt om du er liksom min mann, liksom. Jeg er litt i stussen på en måte. Ja, det er blitt. Din mann? Ja. Litt i stussen? Ja. Nei, takk, da kan du finne noen annen. Nei, men, du har så mye å lære, men liksom, Hipp, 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 hurra, hurra. Hipp, hurra, hipp, hipp, hurra. Hipp, hipp, hurra, hurra. Det tar lang tid å lage noe bra. Går mye fortere å ride ned. Ja, vi har litt fått, og mer vil vi ha. Det er bare sånn det er. Programmet i samarbeid med Grong Sparebank. Banken med det store hjertet og de fornøyde kundene.